Gangsterrappen. Et lite høl i utkanten. Der finnes da rapen. Et lite høl i utkant av Oslo. Der jeg trodde vi var trygge hos blod. Tre brødre, en alene mor og en ny stekar. Jævlen het Jarl. Mislykka far som prøvde seg på nytt. Så han prøvde seg med frykt, og vi levde under trygt i mange år. Ikke typen som slår, men typen som får sår til å blø som det var i går. 1996 høsten, det var dritseint. Når Jarl klikka, endelig fikk vi. Han gikk berserk og rasset det kåken. Når han passerte rommet vårt, var jeg lysvåken med skrutrekker under puta. Og jeg klar til å stikke ned. Jeg gikk opp, det var mutter'n så jævlig liggende. Hun ba oss hviskende, kle på dere, gå ned. Naboen har den på kne. Mamma, hvor skal vi nå? Vi tar taxi til krisesenteret hvis jeg har råd. Og fire date, ett rom i nesten ett år. En hard tid, men jeg var fri. Under frykt så mange år, levd under frykt så mange år. Under frykt så mange år, men vi kom ut, men vi kom ut. Under frykt så mange år, levd under frykt så mange år. Denne punktet kom til slutt, så vi kom oss ut. Seks år med drapstrusler, psykisk terror og fyll og puls. Det blei for mye for mamma, til slutt dro vi. En seks timer lang togtur til mormor langt ut på land. Endelig kunne mamma slutte å klage. Alt var stille og rolig, utrolig kontrast. Kunne sove trygt etter at mamma sa godnatt. Omring av skog, fjell og store åkre. I motsetning til asfalt, eksos og det bråken. Nå kunne vi slutte å slåss og bygge oss opp. Dratt fra alt, puste ut så trygg så godt. Starta et nytt liv i et så stort hus. Forsto at pappa var sjuk og avhengig av rus. Skjønte det var nødvendig med et vendepunkt. For henne var det temmelig tungt og veldig vondt. Seks år for seint, men det var riktig valg å ta. Kyssa meg på skinn og sa nå skal alt gå bra.